Så slet jeg jo med å lage en video om psykisk helse. Min egen. Og litt av grunnen til det var at jeg tenkte at jeg må liksom pakke ut alt. Og jeg må fortelle hele sykdomshistorien min. Og det slo meg her for en liten stund siden at det er jo ikke nødvendig. Fordi sykdomshistorien min definerer jo ikke meg. Sant? Nei? Så jeg må finne noen ting som definerer meg, og sette det i sammenheng med depresjonen. Så bare først. Jeg lider av depresjon. Jeg har etter hvert lært meg å si jeg lider av depresjon i stedet for jeg er deprimert, fordi jeg er jo ikke deprimert bestandig selv om jeg lider av depresjon. Fordi min sykdom er et stoffskifteproblem som gjør at hjernen min går bananas og hater meg. Og for å trekke en parallell mellom depresjon og en litt mindre stigmatisert sykdom da, så kan man se på en diabetiker. Fordi at så lenge en diabetiker passer på blodsukkeret sitt og tar medisinen sin, så er de friske. På samme måte er det med meg. Hvis jeg regulerer de tingene jeg vet at trigger meg, og tar medisinen min, så er jeg frisk. Og depresjon og psykisk helse er så stigmatisert at jeg, litt på samme måte som med seksuell legning, føler at jeg er nødt til å si noen ting, siden det faktisk er en ting. Denne produksjonsfeilen i hjernen min har jo vært der hele tiden, men den har antagelig på en måte manifestert seg i puberteten. Og for å si det sånn da, det at jeg ble mobbet på ungdomsskolen, det hjalp jo ikke. Samtidig på det tidspunktet så anså jeg depresjonen som en direkte konsekvens av mobbinga, og når jeg kom meg vekk derfra, så ville alt gå bra. Men det skjedde jo ikke. Faktisk, så når jeg begynte på videregående, så flaret det opp. Fordi jeg prøvde å være Supermann, som veldig mange ungdom i dag prøver. Man skal være supersosial, man skal gjøre det bra på skolen, man skal gjøre alle fritidsaktivitetene. Og i det hele tatt så ender det gjerne med at det går gærent. Så jeg har fått hjelp siden det. Og mens jeg gikk på videregående så var jeg sånn der, nei, jeg skal ikke ta medisiner. Grunnen til det var at jeg trodde, helt på ordentlig, at kreativiteten min var linket til depresjonen, og hvis jeg ble kvitt depresjonen, så ville jeg miste kreativiteten. Det er en veldig vanlig ting å tro. Og jeg trodde også at hvis jeg begynte å ta medisiner, så ville jeg gå rundt som en zombie. Det er selvfølgelig stort sett sånn samfunnet som snakker om ting de ikke har peiling på. Jeg vifter med armene litt mye nå, gjør jeg ikke? Whatever. Så jeg skulle ikke begynne på medisiner. Problemet er at uten medisiner så er sykdommen min ganske vanskelig å håndtere. Jeg kan håndtere det til en viss grad, men det at jeg er så frisk som jeg er, det er kombinasjonen mellom selvregulering av ting som trigger meg, og medisinering. Og så ble jeg mamma. Og det året etter at guttungen ble født, så var jeg hjemme sammen med han. Jeg hadde pauser fra studiene, og siden Norge er et awesome land, så fikk jeg stipend fra Lånekassen for utdanning, fordi jeg hadde studert året før han ble født. Jeg sosialist. Så når jeg ble mamma, og innså at plutselig så lever jeg for mer enn meg selv, plutselig så er jeg ansvarlig for det som min syke gjør med meg og omverden, på en helt annen måte enn tidligere, fordi jeg tror ikke på at foreldre lever og ånder kun for barna sine. Det jeg derimot tror på er at man som foreldre er nødt til å legge til rette for at barna ens skal få det så bra som mulig. Og å ha en baby og være deprimert er en veldig dårlig idé. Bare sånn, veldig dårlig idé. Men det tok fremdeles 2 år før jeg innså at jeg må gjøre noe aktivt, noe spesifikt for at dette skal funke. Fordi når jeg er ordentlig deprimert, når jeg hverken har medisiner eller regulerer skikkelig, så du vil ikke treffe meg da. Det er bare du har ikke lyst til det. Nei. Så da guttungen var, jeg har lyst til å si halvannet,
Ja. Så da guttungen var halvannet, så innså jeg at sånn her kan jeg ikke ha det mer. Og jeg sa til terapeuten min at jeg har tenkt på det og kommet frem til at jeg er villig til å prøve medisiner. Fordi sånn her kan det ikke være. Fordi ikke bare er jeg en ganske dårlig person når jeg er deprimert, men jeg er muligens den dårligste mammaen når jeg er deprimert. Det er ingen tvil i hjernen min. Det finnes ingen tvil om at jeg er en skikkelig... Altså, jeg blir jo ikke voldelig på den måten, men jeg blir kjip og lite... Ja. Jeg blir ikke særlig til stede. Jeg klarer ikke å elske når jeg er ordentlig deprimert. Det er bare en tåke, og jeg kan se både guttungen og mannfolket og vite at jeg elsker dem, men det når ikke fram. Og det er vondt. Spesielt når det er noen jeg faktisk vet at jeg er så glad i. Og når du da merker at du er en så elendig mamma, så er du villig til å prøve det meste. Så jeg sa til terapeuten min, jeg har ombestemt meg, jeg tror vi er nødt til å prøve medisiner. Og det som kreativ person, så er jeg jo på en måte, jeg anser det som det eneste jeg er verdt, er den kreativiteten som kommer ut av meg. Eller sånn har jeg i hvert fall ansett det lenge og mye. Og spesielt når jeg er deprimert er det en viktig ting. Jeg er i hvert fall mer kreativ enn mange andre, og jeg produserer ganske mye. Og jeg er villig til å gi opp kreativiteten min for å bli en bedre mamma. Og da kan vi begynne å snakke om liksom, ja. Jeg har ikke lyst til å skryte meg selv så veldig opp i skyen, men jeg trosset en ekte redsel. Kreativitet mens du er deprimert den er litt sånn mørk og produktiv, men ikke på den sunneste måten. Jeg satt i nesten et år i en sofa og strikket. Og strikke er kreativt, og jeg ble veldig, veldig flink. Jeg er utrolig god til å strikke. Jeg kan også designe, og det var det jeg utviklet i 2008, mens jeg satt i den sofaen og strikket. Det er en del av et år av livet mitt som hvor jeg har lært at depresjon og kreativitet er jo... Altså, da var jeg ganske dypt deprimert. Og alt føltes som det gikk galt. Og det gjorde det på mange måter også. Men det skal vi ikke snakke om. Men det man produserer er litt sånn... det er repetitivt. Jeg kan se at det er variasjoner på et ganske snevert tema når jeg ser tilbake på ting jeg har produsert i den perioden hvor jeg var dypest deprimert. Og det var også en tid hvor alle craft fails gikk inn på meg på en mye større måte enn det gjør nå. Kreativiteten min, mens jeg er frisk, viser seg å være mye bedre enn kreativiteten når jeg ikke er frisk. Og mens jeg var deprimert, så trodde jeg at det var det beste jeg kunne få til. For det jeg produserer når jeg er frisk, har rett og slett en helt annen dimensjon, for å si det på den måten. Det er lysere, mer variert, selv om jeg av og til får en hang-up da. Men det er langt mer variert enn når jeg er deprimert. Og kreativiteten har et mye større og bedre utviklet filter når jeg er frisk. Fordi når jeg er deprimert så er det ikke så alt for mange ting som slipper igjennom. Når jeg er deprimert så er det de tingene
de safe tingene som jeg vet at jeg kan få til, som jeg vet at fungerer, som slipper gjennom filteret. Når jeg frisk, så slipper jeg mye mer gjennom filteret, og jeg villig til å ta flere sjanser med de tingene jeg lager. Og så har vi min tredje tilstand som jeg har vært gjennom. Fordi da jeg sa jeg tror vi må prøve medisinering, så ble jeg plassert på en sånn go-to antidepressiva. Som altså det jo en grunn til at det en go-to-medisin. Den funker på de aller fleste. På meg det som skjedde med meg fordi den funker på det aller meste. For meg så funket den veldig bra. Det bare det at, du vet, hvis du har deprimert, så har du normal, sånn i sinnsstemning. Så gikk det en uke, så var jeg oppe på normal. Og så gikk det i 2 uker, så var jeg eskalerende opp til det vi kaller en manisk episode. Jeg ble ikke sånn gå ut i gata naken midt på natta manisk. Det som skjedde meg var at jeg ikke klarte å sitte i ro. Jeg fikk ikke sove. Det var veldig gøy å kjøre veldig fort. Jeg var lett distrahert. Og jeg fikk ikke sitte i ro. Det var veldig mye sånn som det her. Jeg satt sånn som det her veldig mye. Og hadde generelt ikke sånn veldig mye kontroll over hva som kom ut av munnen min. Og det var i det hele tatt, altså, guri malla. Det var veldig, veldig slitsomt. Og kreativiteten min hadde 0 filter. Alle ting føltes som en supergod idé. Samtidig som jeg hadde veldig lite ro til å sette meg ned og faktisk gjennomføre noen av ideene. Jeg hadde også sånn delusions of grandeur, sånn at jeg tenkte at ja, men jeg trenger ikke å skrive ned noe av det her, for jeg husker jo det, for jeg har verdens beste hukommelse i hele verden. Jeg så awesome! Å, herlighet. Det som frustrerer meg mest da, med hele historien om liksom medisinering, ikke-medisinering, kreativitet og depresjon og psykisk helse, det som irriterer meg mest, sånn hvis du ser bort fra at det tok meg så lang tid å innse at medisiner var en god idé, det som irriterer meg mest da, det samfunnet for øvrigs liksom holdning om at du svak hvis du deprimert, eller svak hvis du trenger medisiner for å komme deg gjennom dagen. Fordi for å holde meg til den samme metaforen eller sammenligningen som tidligere, så det ingen som sier det til en eller så det ingen som mener at en diabetiker svak eller at en diabetiker burde la være å ta insulinet sitt, liksom.